Kjapp oppsummering av hele pensum på 1, 2, 3. Oppsummering. Det er det vi skal gjøre. Og det jeg tenkte, jeg har jo sett masse sånne presentasjoner, og da snakker man alltid om det store bildet, så jeg skal også snakke om det store bildet. Og så skal jeg bare snakke kjapt om kursets innhold. Så det store bildet, det er sånn som det her. At vi har holdt på med nettsider, og de består av tre deler. En HTML-bit, og litt JavaScript, og litt CSS. Det her er en veldig forenklet verden, og nå til dags så flyter det her over hverandre, og du kan ha JavaScript på klienten og tjeneren og så videre, men vi forholder oss til en sånn enkel verden som det her. Og det vi har gjort, det er å lage HTML. Det må vi bare huske på hele veien, at PHP-skriptene våre, de lager HTML som nettleseren viser. Og så har vi, for å gjøre det enkelt for oss, så har vi i hvert fall de fleste av dere bare hoppet elegant over både JavaScript og CSS. Jeg har sett bittelitt rande CSS for at det skal se fint ut, men vi har ikke brydd oss om det. Men vi lager altså HTML, som vi sender til nettleseren. Og når vi sier vi, så er det altså serveren som gjør det. Og serveren, den kjører koden vår. Ja. Og det er det eneste tillegget her, det er det siste punktet, at vi må støtte CRUD. Altså vi må kunne opprette, og vi må kunne lese, oppdatere og slette ting. Og det er på en måte oppgave 5 og 6 på prøveeksamen, og viser det at vi kan den lille ekstra biten. Hvis vi ikke har den, hvis ikke vi har CRUD, så det eneste vi klarer da, det er å lage en nettside hvor informasjonen er statisk gitt i skriptet. Tenk opplegg 1 hvor du lagde kalender. Det er ikke noe gærent med det, men den er litt dum fordi at ja, den lager bare, den er låst til hva du bestemte i begynnelsen at du skulle gjøre, og reagerer ikke på input fra brukeren. Men uansett, samme hva vi holder på med, så må vi huske at PHP-koden vår lager bare HTML. That's it. Så det store bildet, det var for de som ikke er her i rommet, men for de som ser opptak og ikke har fått det med seg enda. Så tenkte jeg at jeg lovte skulle gå kjapt og gærlig, så det her det er nesten identisk med kapitlene i boka. Så det jeg hadde lyst til å gjøre nå, det var bare å gå igjennom de her, og bare si et par ord om hver enkelt. Så punkt... Åja. Jeg har jo ikke laserpeker, skal vi se om den, hvis jeg gjør sånn da. Det ble veldig rart. Sånn da. Hvis jeg gjør sånn nå. Da ser dere det. Fantastisk. Det var ikke helt det vi ville, men det er ikke så farlig. Det første punktet, grunnleggende programmering. Der tenker jeg på hvordan fungerer PHP i det hele tatt. Og da er det kanskje det viktigste å huske at du har to modus. Du har et HTML-modus hvor du bare skriver HTML. Og at vi bruker... mindre enn spørsmålstegn POP for å hoppe inn i POP-modus. Og så er du i POP-modus helt til du hopper ut av det. Og det er på en måte det som er spesielt med POP, at du har de to modiene som du driver og hopper mellom, og det kan du utnytte til din fordel. For eksempel hvis du lager en forløkke, så kan du i forløkka hoppe ut av POP-modus og skrive noe HTML, og så hoppe tilbake i POP-modus. I stedet for å bruke Echo. Og det er en annen ting som er grunnleggende i PHP, for å produsere noe, for å produsere den HTML-siden vår, så bruker vi Echo for å skrive ut HTML. Eller vi kan bruke printf hvis du har lyst. Det gjør vi når vi er i PHP-modus. Når vi er i HTML-modus, så vil alt det vi skriver automatisk bli echoet ut av. Så det er punkt 1. Så har vi kontrollstrukturene. Og de er vi vant til å bruke. Da vet dere at den aller viktigste er for each, fordi at vi jobber med matriser veldig, veldig, veldig mye. Men vi kommer ikke unna if, selvfølgelig. Og gjerne med en else også, da. Det er fint å ha bit-betingelsene. Og det som jeg opplever av og til, det er hvis dere har tilfeller som er gjensidig utelukkende, altså... Enten heter han Hans, eller så heter han Paul, eller så heter han Kari. Ja, han da, whatever. Så er det veldig fint hvis dere bruker if, else if, og så else helt til slutt. Eller switch.
Ikke bruk if Hans, og så etterpå if Per, og så etterpå if Kari. For at han kan bare være en av de. Så ikke test fire ganger, når du kan slippe unna med en test. Så hvis de tilfellene er gjensidig utelukkende, så bruk enten switch, eller if, else, if, og så else, og så videre. Ja, for å spare testing. Og for å samtidig vise at du har skjønt at de her tingene er gjensidig utelukkende. For eksempel, ja, det eksempelet med navnet der var helt greit. Vi trenger ikke ta noen flere. Ja da, det er flere kontrollstrukturer, og det kan være nyttig å bruke while av og til. Selv om nesten alltid når du har while, så kan du gjøre det med en matrise. Men dere har lært at kanskje når dere leser linje for linje fra fil, så kan det være greit å bruke while. Men da vet dere samtidig at dere har denne file-funksjonen som leser inn hele fila i one go, som ofte er like så greit. Da får du en matrise, og så kan du bruke for each igjen. Men det er ikke mye der, men dere må beherske det som er. Så er vi nede på hoppvinnet ditt da. De her matrisene våre, som da heter array i PHP, de er den viktigste datastrukturen vår. Og det som er fint med PHP sine matriser er at de er associative som standard hvis du har lyst. Så du kan ha en meningsfull nøkkel i stedet for 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og så videre. Ting som dere kan huske på der, det er ja, hvis dere vil at matrisen skal starte på 1, så må dere passe på at den første elementet dere legger inn med eksplisitt satt 1 som nøkkel, og så vil resten følge automatisk. Sånne ting som vi gjorde litt av i jobbliggende. Ellers kan dere bare huske på at det begynner på 0. Men bare vær trygg på det der. Og som sagt, nå får jeg lov til å si det en gang til. Det viktigste verktøyet for å behandle de her matrisene, det er for each. Ok. Det neste som er megasentralt, det er det som er kalt skjemabehandling. Og det er rett og slett fordi at det er den vanligste måten å samle inn input fra brukeren. Noen ganger så ser et skjema veldig sånn kjedelig ut, bare firkant av bokser. Andre ganger så kan det være slider og av- og på-knapper. Men vet du hva? All den der er bare innpakking. Det er skjema uansett. Det som heter et form-element. Så form-element bruker vi til å samle inn data. Og hva skal vi huske om det? Jo, for det første så må vi huske attributtet action, som forteller hvor skal skjemaet sendes. Og da har vi i det kurset her vært litt sånn nazi på at det skriptet som lager skjema skal også ta imot skjema. Det er derfor jeg hele tiden har sagt at alt skal være ei fil, mens læreboka har vært litt sånn at du har et skript som lager skjema som sender forespørselen til et annet. På eksamen så kommer jeg til å holde meg til det samme som jeg har gjort på overliggende, at det skal være ett skript, og det så dere også på prøveeksamen. Så da betyr det jo egentlig at dere kan la action være tom, for default-verdien for action er det samme som skriptnavnet ditt. Det andre vi må sette på et form, eller bør tenke på, det er metoden, altså method, som er det andre attributtet. Og der er det post eller get, og get er default. Og da må dere også vise litt sånn kunnskap. Når skal vi bruke hva? Jo, vi bruker get når vi ikke endrer tilstand. Eller vi kan bruke get da. Så for eksempel et spørreskjema, altså når du skal gjøre et søk, der er det helt greit å bruke get. Hvis du skal vise et medlem, så er det helt greit å bruke get, men ikke når du skal sette inn et medlem. Og jeg har tidligere skremt dere med at Google kan komme og slette alle brukerne, fordi at slettelenka di er en get-request. Og så har noen sagt at vi kan jo gjøre andre ting for å hindre Google. Ja, jo, det kan vi, men poenget er at en get-request, den har for eksempel en annen egenskap at når du tar en refresh på siden din, så vil nettleseren gjøre det automatisk når du ber om det, uten å spørre deg om vil du gjøre den handlingen på nytt. Er det en post-request, så vil nettleseren alltid stoppe opp. Hei, har du lyst til å gjøre det på nytt? Og så må du klikke OK, fordi at det er en post-request, og da vet nettleseren at dette kan ha potensielle bieffekter. Så ikke slurv med det der. Bruk post når dere skal slette, oppdatere, sette inn nye ting, fordi at da endrer du tilstand på serveren. Og så viser du at du har skjønt litt om hvordan HTTP faktisk fungerer. Var det noe mer da?
Nei, men det som er med Forms er at det er kanskje der hvor det er mest å huske, for der forventer jeg faktisk at du lager, kan klare å lage en nedtrekksliste. Sånn som jeg sa i prøveeksamen at dere skulle velge mellom tre roller, eller fire, leder, kasserer, bla bla bla, så forventet jeg at det skulle være en nedtrekksliste, sånn som han som la inn informasjonen valgte en av de fire valgene. Ikke sånn at han satt og skrev leder eller kasserer. Så det er, her er litt sånn, der må dere kunne noen HTML-elementer. Og det er lov til å pugge på den siste kvelden, hvis ikke man husker det. Organisering av koden. Ja, det er jo sentralt da, men litt sånn på eksamen så sier jeg jo gjør alt i en fil, så hvor mye organisering kan det bli? Ikke så veldig mye. Så det handler litt om her, det er, i forhold til eksamen da, det er å klare å lage noen funksjoner når det kommer til de største oppgavene, hvis det er naturlig. Og det er det ofte på de her skjemabehandlingene. Men ellers så kan det jo tenkes at jeg kunne stille et teorispørsmål. Litt sånn, hvordan ville du organisert koden din hvis du skulle lage et stort prosjekt? Og det er naturlig å nevne include og require, forskjellene mellom de. Og eventuelt om man har noe, er det noen problemer med å gjøre det? For, litt sånn som vi har diskutert. Og da går det jo an å nevne for eksempel hvis du har en hel masse filer som ligger i en mappe, som du nå velger å inkludere. Hva skjer hvis en bruker prøver å aksessere de filene direkte? Er det bra eller dårlig? Og det spørs litt hvordan du har skrevet koden din. Men sånne ting går det an å drodle litt om da, hvis man har lyst til å bli spurt om det. Innebygde funksjoner. Ja, der har jeg på en måte ikke terpet så mye på dere. Altså for each igjen. Og vi har snakket implode og explode for å jobbe litt med matriser. Og ja, vi har brukt trim for å få bort litt white space. Men jeg har ikke snakket så mye om strengbehandling. For eksempel stringpos, eller strpos da. Eller strstr, eller strleng. Men jeg forventer at dere kan nok av de funksjonene til å faktisk klare å jobbe med det. Så et minimum av dere må kunne, for eksempel, det er å hente ut en delstreng. Finne en posisjon for en del av strengen og hente ut den. Altså stringpos, og så kombinert med substring. Så ta og se gjennom den, altså i forelesningen min om det der, så har jeg listet opp sikkert alle de funksjonene dere trenger å kunne. Bare se gjennom de og sjekke at dere husker litt grann av det. Eclipse hjelper dere jo veldig på eksamen, men samtidig så er det jo litt der at hvis dere ikke aner som hva dere leter etter, så tar det så innmari lang tid. Det er ikke det at dere ikke klarer å finne det, men det tar 10 minutter å finne den funksjonen som dere skulle ha kunnet, og så tatt et halvt sekund å få tak i. Dator. Jo da, kan det være greit å huske det. Jeg kommer ikke til å nyteste dere og legge sammen datorer og sånne ting. Greit å vite at det er der, men det får holde. Ok, neste vanvittig viktig ting, det er tilstandsbevaring. Det må vi jo ha. Skal vi fortsette å ta det gule da? Jo, vi får gjøre det. Sånn, flott. Og da er det på en måte greit å kunne alle de teknikkene der. Og boka har vært igjennom de, og jeg har tvunget dere til å gjøre noe. Så det ene er å bare skjule det i URL-en. At du for hvert steg du gjør, så legger du til en ny parameter i URL-en, og så bare går du videre og videre. Helt banal med tilstandsbevaring som fungerer ok, så vet dere at vi kan gjøre en variant av URL-en og gjøre det med skjulte elementer i et skjema. Fordelen med det er at hvis det skjemaet ditt da i tillegg bruker post-metoden, så dukker det ikke opp i URL-en. Hvis du bruker get-metoden, så er det jo helt ekvivalent, for da dukker det faktisk opp i URL-en. Du ser det der oppe. Så det er veldig viktig å huske at URL-metoden er ekvivalent med et skjema som har get. Men som sagt, hvis du bruker post og hidden input, så er det skjult, og for brukeren så er det magi. Og det funker jo egentlig veldig bra, bortsett fra at hvis han slår av nettleseren sin og kommer tilbake, for eksempel.
Og da er det vi kommer til cookies og sessions, som er på en måte en tilstandsbevaring, som er uavhengig av at han passer nøye på hvor han er. Men som det ble påpekt, det er jo litt avhengig av hvor lenge du sier at cookien skal lære. Hvis cookien bare lever så helt til nettleseren blir lukket, for eksempel, så får du ikke den effekten at han kan komme tilbake og fortsette der han slapp. Hvorfor har vi sessions? Jo, egentlig fordi at cookies har begrenset lagringsplass. Du skal svare veldig enkelt på det. Du kunne klart det med bare cookie, men en cookie har 4 kilobyte som maks. Og i tillegg så vet du at cookiene blir alltid sendt med på hver eneste forespørsel frem og tilbake. Så hvis cookien hadde blitt veldig stor, så hadde det vært utrolig tungt å drive, og så videre, og så videre. Og det er begrenset hvor mange du kan ha. Ja, mange gode grunner, og da kommer da sessions inn for å berge oss. Og da bruker vi en slags cookie for å identifisere session vi har, og så ligger all informasjonen på serveren. Og det har sine åpenbare fordeler, og i tillegg så må du som sagt gjøre det. Ja. Funksjoner. Start session. Eller er det session start? Det husker jeg aldri. Session start er det sitt. Ja. Men det er sånn som man merker da. Og på en måte, bare for å ta litt sånn eksamensrelevant. Ok, hvis dere ikke bruker Eclipse, så vil dere likevel få feilmelding, ikke sant? Funksjonen finnes ikke. Og så bytter dere om. Og hvis dere prøver string replace uten underscore, så vil dere også få feilmelding, for det skal det være. Prøver dere string post med underscore, så er det også feil, for at det skal være uten der. Hippie, hurra, p-o-p. Men penger, du kommer langt med bare feilmeldingen å lese litt om. Men i alle fall, session start og set cookie. Det er egentlig de to funksjonene du trenger. Og så må du huske på de globale arrayene som dukker opp. Altså dollartegn understår cookie for å hente ut cookie-informasjon. Og dollartegn underscore session for å hente ut session. Og for de to andre så er det get og post. Ikke glem de der må vi kunne, og de dukker ikke så lett opp i Eclipse alltid for deg, hvis ikke du er helt på bærtur. Filbehandling, da må vi fortsette å gule ut da, så jeg vet hvor langt vi har kommet. Det har vi jobbet en god del med, og det er jo på sett og vis fattigmannsløsninger når man ikke har en database, men samtidig må vi huske på at det er noe som heter bilder, det er noe som heter dokumenter og sånne ting som vi allikevel skal kunne laste opp. Og tekstfiler som konfigurasjonsfiler er ekstremt vanlig. Så det å kunne åpne en fil, få inn data, kanskje slette noe eller legge til noe, og så skrive det ut igjen, det må vi kunne. Om dere velger å lære det på et lavt nivå, med fopen og fget for å få ei og ei linje, eller om du bruker file og file put contents og file get contents, sånne ting, det er ikke noe viktig for meg. Men det dere velger å bruke må dere beherske. Ok? Det er det jeg forventer. Samme hvilket verktøy dere bruker der, og samme for hvilket nivå det er, så må dere kunne å bruke det. Ja. Når det gjelder filbehandling, så dere jo at jeg hadde et sånt her lite triks med serialize og unserialize når jeg gikk gjennom prøveeksamen. Det finnes andre funksjoner som lar deg lese inn for eksempel inni filer, som er et spesielt tekstformat, og dere vet jo også at det finnes kode for å lese inn XML-filer, som gjør parser og alt sånt automatisk. Så det går jo an å huske bak i hodet at en del av de her filbehandlingsgreiene finnes det bibliotek på et enda høyere nivå. For du kan jo sette deg ned og parse XML med regulære uttrykk. Det går kjempebra, bare er utrolig tungvilt, men det funker. Men bare husk på at det finnes flere og flere nivåer her, og dere kan velge å jobbe så lavt ned dere vil. Ja, greit. Ja. De der to tingene kan vi ta i ett. SQL, hva forventer jeg at dere skal kunne der? Nei, jeg vil ikke forvente at dere skal kunne join. Altså, det her er ikke et databasekurs, men jeg forventer at dere har klart å lære dere select, from en eller annen table, dere kan velge ut noe. Om dere bare har lært dere stjerne, sånn at dere får alt sammen alltid, så overlever jeg det, så det har ikke noe å si for det kurset her. Dere må kunne slette, så det blir delete from where, bla bla bla. Og så insert. Vi har ikke kjørt så mye oppdatering, men
jeg vet ikke om jeg kommer til å ta det. Jeg oppdaterer kan og gjør i vår slett, og så setter inn på nytt. Så sånn sett så overlever vi det også. Men lærer dere update, og så kan dere av og til skrive lettere kode da. Litt kortere kode, men i hvert fall, jeg forventer ikke joins, jeg forventer ingenting avansert. Men jo, det er noe dere må pugge. Hvis dere ikke kan det allerede, så må dere pugge de her 3-4 SQL-setningene som gjør at det funker. Og så må dere huske hvilke POP-funksjoner, det er altså det er neste punkt, hvilke POP-funksjoner du bruker for å kjøre koden. Så der forventer jeg at dere bruker MySQL i, selv om det ikke står i læreboka. Ja, og vi diskuterte jo prepared statements når vi gikk en prøveeksamen, og ja, det er selvfølgelig et pluss hvis man kan prepared statements, men du får nok en B uten å ta i bruk det. Det handler mest om er litt sånn bevissthet på hva som er usikkert og sikkert å kjøre, og dere vet jo at dere kan bruke den her MySQL i Real Escape som en fattigmanns prepared statement. Og hvis dere i tillegg vet hva slags type input det er, for eksempel at det skal være et heltall, så kan dere jo kaste med å bruke int. Altså, så det er mange ting dere kan gjøre for å få koden til å ikke være et digert stort sikkerhetshull. Og det vi snakker om her, det er altså SQL injections, for de som lurte. Så det er forskjellige nivåer der. Så kanskje det svaret jeg burde sagt på prøveeksamen var at bruk i alle fall MySQL i Real Escape, sånn at du får litt sikkerhet, selv om det er dårligere enn prepared statements, men det funker. Så. Ja, da begynner vi å nærme oss slutten. Sikkerhet. Ja. Så jeg forventer av en avbesvarelse hvor det er input fra en bruker, at dere gjør noe der. Så det betyr at hvis dere vil unngå det som heter cross-site scripting, XSS, eller egentlig HTML injection, som det rent sånn teknisk er, så må dere bruke HTML special chars på inputen. Og da kan vi jo, vi har diskutert her litt, hva slags filosofi skal du ha? Skal du strippe av ting når du lagrer det på fil eller databasen? Eller skal du gjøre det når du viser det? Og da er jeg, min mening er at du, brukeren kan få lov til å svare alt han vil til deg, og du kan lagre det rått i databasen. Men når du velger å vise det, for eksempel vise et medlem, så må du bruke HTML special chars, sånn så Kari ikke får navnet sitt i H2-størrelse, mens Per får det bare helt vanlig. Men dere trenger ikke gjøre det sånn. Dere kan bare si at jeg velger å strippe av alt når jeg lagrer til databasen. Men poenget er at ulempen der er at da stoler du på databasen, men du vet jo ikke hvem som har vært inne der og ja, før du skrev din, altså. Så derfor så velger jeg å gjøre det når du skriver det ut, for der er du alltid sikker. Du har kontroll. Så det var HTML injection, eller altså cross-site scripting. Så har vi den andre tingen som vi ikke har brukt noe energi på, men som jeg har skremt dere med hele tiden. Cross-site request forgery. Og dere så at i min overblikk så kommenterte jeg i koden at her er det et potensielt problem. Så det er klart, hvis dere er såpass at dere klarer å se at her er det et problem, så er det helt supert. Men det vil... Jeg vil løfte deg fra en A til en A pluss, da. Det er ikke noe å hente der. Det andre vi må passe på, det er også SQL injections, som er det farligste. Fordi at da kan de hente ut hva som helst fra databasen, de kan slette hva som helst fra databasen, og det er kjedelig. Så det må vi passe på. Ja. Passordbehandling. Da vet dere i alle fall at dere... stryker hvis dere lagrer det som klartekst. Hvis dere hasher det med MD5, så får dere en E. Hvis dere salter og bruker kryptfunksjonen i tillegg, så er vi... Men det er ikke sikkert jeg kommer til å spørre om det sånn eksplisitt. Men det går an å... kommentere det da. Hvis dere på eksamen blir spurt om å lage en enkel innloggingsløsning, så vil dere i skriptet ditt sannsynligvis bare ha koden, ha passordet som ren tekst, men da vil du poengtere at sikkerhetsmessig så er det her en katastrofe. Bare sånn som du vet at du skjønner at det du gjør nå, det er idiotisk. Men nå fikk jeg beskjed av læreren min på den dystete eksamen, og gjør det sånn. Og da gjør vi det sånn. Greit, da var vi ferdig med den der.
Da blir det alternative presentasjonsformer. Og da handler det mest om to ting. Hva var det vi gjorde? Vi lekte oss litt med å lage kake. Vi brukte GD i alle fall for å tegne litt. Og så vi lagde litt bilder, og vi kunne skifte litt farger og sånne ting. Jeg tror ikke det er veldig eksamensrelevant, rett og slett. Hvis jeg spør om noe der, så kommer jeg til å hjelpe dere på vei, sånn at dere kommer i gang. Og så bare bla igjennom den forelesningen og se om det var noe spennende der. Ikke spesielt viktig. Veien videre. Hva snakker vi om der? Jo, vi snakker vel hovedsakelig om objektorientering. Og så tror jeg, forresten, i alternative presentasjonsformer, så snakker vi kanskje om XML der. Ta og sjekk opp det. XML kan være relevant. Den her simple XML er såpass enkel, for det gir deg bare et array som du kan bearbeide med for each. Så akkurat det kan være greit. Veien videre, objektorientert programmering. Ja, nei, dere skal ikke skrive en linje objektorientert programmering på eksamen. Så sånn sett så er det helt irrelevant. Det som dere eventuelt... Nei, det er ikke eksamensrelevant som sådan. Men for resten av livet så må dere huske at PHP er et avansert objektorientert programmeringsspråk som ikke står tilbake for Java, C-sharp eller hva det er. Men at det finnes mye vanvittig crappy PHP-kode ute i verden, det er helt åpenbart. Og mye av det vi har gjort i det kurset her tilhører den gruppa. Men det er fordi at vi er nybegynnere. Den siste biten som er eksamensrelevant, det er den her programmerernes kokebok. Og det er rett og slett for at den gir dere gode tips på hvordan dere skal løse vanlige problemstillinger. Hadde dere bladd gjennom den, så hadde dere tatt en del av de tingene jeg hadde i begynnelsen av prøveeksamen. Ikke fordi at jeg så på den der, men jeg kan tenke meg at han har diskutert noen av de samme tingene. Så det er ikke stoff som dere trenger å pugge, men hvis dere ikke allerede har sett gjennom det kapitlet, så ville jeg gjort det. Bare bladd gjennom det og sett, åja, ok, ja, det var lurt. Ja, det her er ikke noe bryr meg om. Eller det her kan jeg. Eller bare fordi at der står det rett og slett mange triks som det kan være lurt å kunne. Men ikke for å pugge. Ja, det var pensum. Så en liten sånn her selvsjekk til slutt. Noen spørsmål. Klarer jeg å skrive komplett PHP-kode uten å se på et eksempel jeg har skrevet før eller læreboka? Altså, er jeg selvhjulpen? Klarer jeg det uten å google? Og de som har gjort prøveeksamen har jo fått til det her. Men det er veldig sånn en sånn god sjekk hvis du holder på med Java. Klarer jeg å få Java-kode til å kjøre i det hele tatt? Og det er det samme her. Er vi så oppegående at vi får til å skrive et eller annet som lager et eller annet? Og det gjør dere. Dere som er her, dere gjør det. Men jeg vet ikke om alle som ser på det opptaket her har kommet så langt. Den lista som jeg nettopp pratet meg igjennom. Klarer dere å huske det viktigste der? Kunne dere kjørt den presentasjonen som jeg har holdt nå? Det er en grei indikasjon på om dere har nok knagger på teorien i kurset. Og de på en måte generelle funksjonene som dere må kunne. Skriver kode som er OK. Jeg har jo vært litt sånn nazi med dere, prøvd å tvinge dere til å gjøre det. Og til slutt fikk jeg til en del på prøveeksamen, eller i hvert fall etterpå når det er forklart skjønner jeg greia. Og hvis du på en måte sier ja på alt det her, så går det bra på eksamen. Jeg har ikke tenkt til å lure noen i det hele tatt, så da er det bare å avslutte med den siste som jeg alltid har. Jeg pleier å bytte ut datoen da, men i hvert fall lykke til på eksamen.